en ring til å herske over alle sammen. Og i mørket begynner de. Ja, Ringenes Herre er en enormt populær eiendom. Og det er ikke rart at det finnes så mange bøker og spill om dette her. Det er jo helt vanvittig. Og det er populært for en grunn også. Men denne gangen så er det Fans of Light som nok en gang har kommet ut med et spill om Ringenes Herre. Og denne gangen har de igjen valgt å bruke en app for å styre det som skjer i spillet. Men mesteparten foregår på utsiden av appen. Appen tar kontroll på det som skal skje i spillet. Altså kartet og hvilke monster som kommer og hva monsterne gjør. Mens alt det andre som heltene gjør, det er å faktisk ha kontroll på sine handlinger. Og sjekke på kortene sine hva som skjer. Og så si ut appen dette skjedde. Så appen vet ingenting om hvor heltene dine står. Eller hva slags kort du har trukket, eller noen ting sånn. Appen er helt... har ikke peiling på det fysiske som skjer i spillet. Og det er helt greit. Det er sånn de har gjort det i Mansion of Madness, og det er sånn de har gjort det i Descent-appen og Imperial Assault-appen. Så ja, app. Det er mye app her i Fantasy Flight-verden for tida. Så er dette da et bedre spill, eller har de tatt denne snarveien og bare lagt enda et spill med en veldig populær eiendom og kjørt det ned i grøfta? Det er litt av det jeg skal finne ut av i dag. Jeg har kanskje allerede avsluttet hvis du ser på komponenter som er på bordet, men vi får se. Hello! Så hei, velkommen til Brettspillen Takeras. Da er det snakk om Lord of the Rings, Journals in Middle-earth. Og ja, jeg har spilt dette her mye. Dette er da en app, igjen. Jeg skal si det ganske ofte, app. Jeg vet ikke hvorfor, det bare er sånn. Men det er liksom det å få grepet på at du skal ha en datamaskin som skal ha hovedfokuset i et fysisk spill. Og når jeg spiller brettspill, så er det ofte det fysiske som er kjekt. Men også det sosiale med at jeg sitter og snakker med andre mennesker rundt meg, og vi kan se hverandre i øynene, se på reaksjoner, skape en god stemning. Noe som er litt annerledes på videospill. Og du kan ikke spille dette her på nettet. Da må du i så fall dele masse annet, og så må begge gjerne ha en kopi. Altså, nei, altså du kan i teorien gjøre det, men nei. Uff, alt for mye arbeid. Men i Ringenes Herre-spillet så har de jo laget Mansion of Madness og krysset det litt med Descent-appen. Så hvordan skal jeg forklare det? Vel, uansett, jeg kan forklare spillet, hvordan det funker. Og så går vi litt gjennom det, og så skal jeg fortelle deg om det er to typer av spill som er her, for det er faktisk to typer av spill. Selv om de spilles ganske likt, så er det forskjellige forventninger og formål med de to spillene som er i spillet. Det ene er da Journeys, som er hovedtitelen for spillet. Da går du rundt på et kart, sånn som du ser foran deg nå, og du skal oppdage og utforske og finne ut hva som finnes her. Det andre er en battle map. Da har du rett og slett bare to faste brikker som du kan bevege deg rundt på, og det er veldig store områder, men det er ingen utforskning der. Du bare går og prøver å finne ut av ting og slåss mot masse monstre ofte. Eller ikke det helt tatt. Det er litt forskjell det også. Ok, sånn ser da brettet ut. Det er orientert i min retning, så jeg kan se hva som står her og sånt nå. Men i all enkelthets skyld, på din tur, så har du to handlinger å gjøre. Så alle heltene gjør turen sin ferdig, og så går vi til neste fase, som er en sånn shadow phase. Hvis du har spilt Mansion of Madness, så er det da mythos phase, og da vil alt det slemme skje. Og så etterpå så gjør heltene alt det de vil. Så hvis jeg spiller Legolas, han her, så kan jeg da for eksempel gå. Jeg kan også ta og sjekke ut hva den trusselmarkøren her er. Jeg kan også sjekke ut hva den saken her er, en sånn search marker. Jeg kommer ikke på norske ord, for det er vanskelig. Eller jeg kan snakke med den personen som står her borte. Hvis jeg ikke husker hvem dette her er for noe, så kan jeg bare trykke i appen. Personen sier, det er en Brelander, men de har en merkelig aksanger, så det er tydelig at disse ikke er det de utgir seg for å være. Så har jeg tre valg i appen, og de koster den handling å gjøre. Og som sagt, hver helt har da to handlinger på hver tur. Nå kan du ta avbrudd. Å bevege seg, det er handling. Og hvis du bruker den handlingen, så får du da to bevegelseshandlinger å gjøre. Så en handling da, 1, 2. Og når jeg kommer inn på den brikken her, så ser du at her er en utforskningssak. Jeg kan da trykke på appen. Og så utforske, da må jeg bekrefte det. Og hvis jeg spiller på normal modus, så flipper den over, og så får jeg en inspirasjon som jeg kan bruke for å modifisere kortene mine. Eller utfallet av ting. Men det gjør jeg ikke nå. Jeg har lyst til å sjekke den trusselen her, for det er trussel i spillet. Det er det som har en progresjon. Du ser her, så er det på toppen, så er det en trusselindikator som går til 64 i tilfellet her.
Og trusselen øker fra tur til tur, avhengig av hvor mange helter du har, hvor mange sånne brikker som du ikke har utforsket, og hvor mange trusselmarkører som er her. Så når den kommer til et visst punkt, så vil det skje en hendelse i appen. Og hvis den kommer til maks, så taper vi automatisk før vi har nådd målet. Så sjekker jeg den her, så trykker jeg på appen. Så står det, det er en tåke. Så kan jeg da velge å trykke på den for å se hva som skjer. Og da får jeg vite hva slags test jeg må gjøre og forklare det. Og testet er ganske morsomme. Du har den korten her. Nå valgte Elena, her er Legolas. Og så trekker du antall kort utifra hvilke statistikk du har. Sånn, Legolas har da Might, Wisdom, Agility, Spirit og Wit. Og det antall kort du trekker når du tar testen. Ta en Might-test, trekker to kort. Så ser vi, vi ignorerer alt her nede og ser kun på de som bor den her oppe. Så vi sier om vi klarer det ikke. Det er en suksess. Og det er en kanskje-suksess som kan da modifiseres med en sånn brikke som det. Så, that's it. Innholdet i den kortstokken her, det er det som er litt av spillet, men det tar vi etterpå. Det er hovedsak det spillet handler om, og hvordan det funker. Appen vil bare vite hva du trykker på. Hvis jeg vil, så kan jeg trykke på den, og den, og den, og den, og den, selv om du ikke har nok handlinger til heltene, men appen bryr seg ikke om det. Den gjør bare som fortalt, det er opp til oss, og følger reglene. Og det er sånn jeg liker det. Som sagt, igjen. Når man har Ringenes Herre, så forventer man jo noe episk, noe virkelig som man kan huske og gjenfortelle til andre. Og der er på en måte en stor svakhet med spillet her. Du får ikke den historien her. I Mansion of Madness så har du veldig mye tekst som skjer, og der utforsker du gjerne noe ukjent, ikke ulikt her, men det er også mystisk, og du vet at det er farlig. Og du vet at det er liksom, det er historien du hovedsakelig går inn for og prøver å finne ut hva som skjedde. Veldig mange av scenariene i Mansion of Madness er sånne her deduksjonsscenarier, hvor du får litt informasjon. Kanskje hvis du feiler mye, så får du ikke informasjon. Og så skal du prøve å bare, ikke bare dedusere til hva som er løsningen. Mens andre ganger så er det bare å drepe masse monstre. Men fokus i Mansions er jo absolutt ikke å drepe monstre, for det er jo helt forferdelig. Det er vanlige mennesker, det er en frisør, det kan være en baker, det er liksom folk som ikke har trening til å drepe monster i det hele tatt. I minste se monster av den typen der. Mens i Lord of the Rings, Journey to Middle-earth, så er kamp ganske høyt fokus. Men igjen, kampen i spillet her, du har veldig mange typer monster. Du har ulven, eller wargs, du har sånne pøbler, om du vil, whites, ikke lich kings, cave troll, eller hill troll er kanskje det. Goblins, altså det er masse typer monster, men i appen så er ikke monsterne av særlig betydning. Disse monsterne er der for å stoppe deg, hindre deg, og gjøre det du skal gjøre. Veldig sjeldent er målet å drepe et monster. Det er det gjennom å drepe en spesifikk karakter som da er representert som en sånn monsterfigur. Men monsterne og kamp, det skjer masse. Du er nødt til å slåss mot dem, du er nødt til å konfrontere monsterne. Hvis du ignorerer dem for lenge, så har du ikke sjans, da blir du bare made ned. Så du er nødt til å slåss veldig mye, men det føles ikke særlig forskjell. Om du slåss mot han eller han, så vet du ikke hvem som er verst. Du vet ikke hva du møter. Appen skjuler dette for deg. Og det er det samme i Mansions også, men i Mansions så har du på en måte den mystikken. Det kommer en sånn skapning fra bakken som du aldri sett før med tentakler, og du vet ikke hva du møter, og det er tematisk. Dette er altså bakere som ikke har sett deg før, de har jo ikke peiling på hva de skal møte, men Aragorn og Legolas og Gimli, de har sett deg før. De burde vite hva som er skummelest av disse to. De burde vite effekten av dem. Og det får ikke vi som spillere erfart, og vi er jo faktisk disse heltene. Så at de har valgt å gjøre dette i spillet og skjule den informasjonen, den synes jeg er litt kjip. Men nå har jeg spillet såpass mye, så ja, jeg liker å spille veldig godt, spoiler, at jeg kjenner forskjellen på disse. Ikke nøyaktig, men jeg vet at denne den gir mye frykt, og den gir mye skade, eller den gir skade, avhengig av hvor mange figurer det er i hver gruppe. Og for meg, så monstrene, de tenker jeg ikke på som monster lenger nå, de tenker jeg på som hinder eller utfordring som må håndteres, enten med å stikke av fra dem, eller å konfrontere dem. Av og til så er å konfrontere dem, eller bare ignorere dem, en valid mulighet, mens andre ganger så er det bare å prøve å slåss så mye du kan, bare for å tynne ut befolkningen litt, men det kommer stadig nye ting.
Så det liksom det som med spillet her, det at de monsterne, de generiske. Men for meg så betyr det ingenting lenger. Jeg har blitt vant med de, jeg forstår hva de representerer. De har ikke nødvendigvis en kuleste historien bak seg, disse monsterne, men de funker veldig bra. Det alltid trusler i enhver sving. Du må snike gjennom skogen, eller ser du en patrulje med orker. Du kan ikke bare gå forbi dem. Du må konfrontere dem, eller du må håndtere problemet på en eller annen måte, og det representert ved en figur. Hvis du ute etter et sånn skikkelig tematisk kamp, sånn som Mansion Madness med monstre som har en lang tekst som sier hva som skjer når du slåter til, så får du ikke det her. Her står det bare, han kommer mot deg med en klubbe, og så får du skade. Og så kan du trekke en test for å se hvor mye skade du kan ignorere. I Mansions så tar du en test, og du har en veldig sånn fin fortelling som forteller hva du prøver å forsøke å gjøre, og hva som skjer hvis du klarer det, og hva som skjer hvis du ikke klarer det. Du har liksom en fortelling på det, og en opplevelse. Det får du ikke her. Men det er ikke monsterne som er fokuset her. Fokuset er faktisk de kortene her, og eierskap til figurene, og det å utforske og prøve å oppnå det som faktisk er målet. Tilfellet i scenariet her nå, det er å konfrontere tyverne, og da finne ut hva som skjuler seg bak hele historien om disse tyverne. Det er faktisk noe mye mer. Og teksten er grei. Det er ikke noe sånn der, fantastisk bra historie. Men den duger. Skulle du hatt en lang historie, så ville spillet tatt kjempelang tid å spille, litt som Mansion Madness tar. Og du vil gjerne komme i mål, kanskje spille to scenarier på samme kveld. Men historien er grei, den er det. Og etter hvert som du spiller, så vil historien få mer mening. For det er jo litt grei med Ringens Herre. Du forventer jo kanskje å få litt sånn gjenkjennelighet til disse tingene, men du bør allerede ha ganske god kunnskap til det universet her. Hvis du skal ha glede av alle disse navnene som kommer, de lokasjonene som skjer, og personer du møter, og visse ting. Du kjenner jo selvfølgelig Legolas og Aragorn og Gimli, og er det flere fra... Ja, det kommer ikke på flere. Jo, Bilbo. De fire der fra filmene, så litt kjennskap har du til det. Så det er Munka her, med kort til heltene. Dette er da fokusen på spillet. Det er det jeg liker veldig godt med spillet. I begynnelsen så skal du bygge inn en karakter. Da begynner du med 6 kort som er som basic kort, og hver spiller får akkurat samme basic kortene. I tillegg så skal du legge til 5 kort som tilhører da, din karakter, i tilfellet Legolas, som er en alv. Hans kort er unike. Og så velger du en klasse. I tilfellet her, Burglar. Alle vet jo at Legolas var en tyv. Da får du 3 kort i den klassen der. Etter hvert så kan du da få ut erfaringspoeng, hvor du kan bruke de poengene til å kjøpe nye kort i den klassen. Og du kan også bytte klasse underveis, så Legolas kan da plutselig bli en hunter, som er litt mer naturlig kanskje for han. Men han beholder også erfaringen fra den tiden han spilte som burglar. Så du kan kombinere flere klasser på den måten der. Og spillet kommer med 6 helter og 6 klasser, så du kan kombinere akkurat som du vil. Og det er ganske kult. Og hvordan du legger til klassene, det er helt opp til deg. Du trenger ikke å være en hunter i det hele tatt som Legolas. Du kan være en kaptein eller en healer. Kommer ikke på en musician heter det. Musiker. Og du kan ha det kjempegøy med det. Så det er liksom, du får sånn eierskap til den bunken her. I tillegg, etter hvert som du oppdager ting, så får du ervervet titler. Titler som gir deg nye kort som er helt unike og som hører til din karakter. Som Legolas, steinsnakkeren for eksempel. Det er mye eierskap å finne i den bunken her. Du vil etter hvert kjenne til hvor mange symboler du har av hvert kort. For det som betyr noe med kortene, det er det symbolet som jeg viste her i sted. Det er det løvbladet der som er sånn nesten suksess. Og så har du den sola som er suksess. Ellers har du også blanke kort, i tilfellet her er det weakness-kortet. Som bare er et kort som ikke gjør noen ting. Men hvordan kan du håndtere den bunka? Hver runde starter du med å stokke stokken. Og så får du muligheten til å speide. Og speide er en fantastisk handling i det spillet her. Det er ikke en handling, det er noe du får. Så ofte når du skal starte en ny runde, så får du speide 2. Da kan du ta 1-2 kort. Kikke på dem. Og så kan du velge ett av dem og legge som en prepared skill. Og da ser du på teksten nede. Da er det den som betyr noe. Den gir deg en god egenskap. Men ofte er det sånn at hvis kortet også har en treff-ikon i toppen der, så er også teksten veldig god. Etter du har valgt kortet, så kan du da legge kortet på toppen igjen. Eller på bunnen. Si at du har et weakness-kort nå.
Det kan du forresten også legge foran deg, bare for å få det ut av bunka. Men nå fikk jeg to kort. Jeg kan velge bare ett av de å legge som skill. Så det andre har jo ingen ikon, så det har jeg ikke lyst til å ha på toppen i helt tatt. Så da velger jeg kanskje det, legger foran meg, og så legger jeg dette under. Ulempe nå, nå vet jeg ikke hva som er på toppen her. Men siden jeg hadde fått scout 5, det er jo, ja, det skjer ikke. Hvis ikke du har egenskaper eller gjenstander som du også finner, som kan endre på det, så har du enda flere å velge mellom. Så nå fikk jeg to treff og en sånn nesten treff, og da har du plutselig litt mer lyst til å kanskje legge treff på toppen igjen. Det å ha den speidefunksjonen, den er vanvittig morsom og god i spillet her. Det er den som måtte gjøre at du har en følelse av kontroll på det som er her. I Mansion of Madness, som jeg igjen skal referere til, så har du terninger. Du kan ha vanvittig bra statistikk på din karakter. Sier du tar en styrketest og du får 6 terninger, triller du de, boom. Hæ? Her så vet du nøyaktig hva som ligger igjen i kortene. For det, du har jo en kastebunke som ligger sånn. Ja, du kan ikke se, den ligger sånn. Og så da kan du se gjennom kastebunken og se at ok, her har du 1, 2, 3 treff. Oi, da vet du at det er ikke mange igjen oppi her. Avhengig av hva du har ervervet underveis. Se hva jeg har her, nå har vi 1. 1 treff igjen. Men det kan du selvfølgelig også tenke på at du har sånne inspirasjonsmarkører som kan konvertere disse bladene om til treff. Og bare det, ha den kunnskapen og vite at nei, du kan ikke ta den testen her. Du vil ikke sløse et forsøk engang, fordi du vet du kan ikke klare det. Bare du har den kunnskapen der, den har du ikke mennesker mennes. Men den er så viktig. Og da gjør du heller noe annet som du vet du kan klare. Eller bare gjør en mindre verdig handling, sånn som å gå. Det er litt kjedelig, men ofte nødvendig. Bare gå et annet sted. Eller gjør en annen handling som du får tilgang til. For eksempel å helbrede en annen spiller eller noe som du egentlig ikke hadde tenkt å gjøre ellers. Bare fordi at du føler den andre har vært viktigere. Men kunnskapen i den bunka her, det er den som gjør spillet så kjekt. Det er den som styrer spillet og gleden, synes jeg. Nesten så jeg glemmer alt det andre i spillet. Jeg tenker på, nå skal jeg stokke her, nå skal jeg strekke kort, og så se, yes, der kom det kortet jeg ventet på så lenge. Og der kom det andre kortet også som er så bra. Åh, hva skal jeg legge på toppen? I sted var det jo kjempelett valg, men nå vet jeg ikke, for nå er situasjonen sånn på rett. Oi. Sprint er jo fint å ha dere for det. Sånne ting, det er så gøy. Og etter hvert som du spiller, så vil den bunka her bli mer og mer unik, for det er du som har bestemt hvilke kort du tar inn og ut av den bunka. Og etter hvert som du spiller, så får du altså erfaringspoeng du kan kjøpe kort med, og du kan også bytte ut kort som du har tatt inn tidligere for å få tilbake erfaringspoeng. Så det er ikke noe du betaler og mister, men det er noe du kan bytte ut, og du har alltid en sum med erfaringspoeng i den klassen, så du kan da veksle ut de kortene for å få den summen eller mindre. Du kan også velge å ikke ta noen kort, for den noen kort har jo ingen ikoner, og det er jo bare et bunker tykk og masse bom. Så masse valg, masse spenning. Dette er virkelig en kul løsning. Ja, dette her er jo det eneste originale du ser foran deg nå, det er figurerne. Ellers er egentlig alt byttet ut med andre komponenter. Jo, disse bandene er også originale. Ok, jeg kan ha kanskje gått litt langt når det gjelder å oppgradere utseendet på det spillet her, men det viser da litt at jeg har lyst, fordi det engasjerer meg det spillet her. Og når det kommer et spill som har så mye papp som representerer et bord, papp som sier at dette er en elv, papp som sier at dette er en statue, så klarer jeg liksom ikke å ikke gjøre noe med det. Jeg har en 3D-printer, og jeg har veldig lyst til å bruke den. Og jeg liker å male tingene også, så ja. I tillegg så har jeg fått tak i disse her akryltingene fra Etsy. De er alt for dyre i forhold til hva du egentlig får igjen, men de er verdt det, synes nå jeg. Og disse markørene her, de er også 3D-printet, og ja. Til og med brettene her har jeg laget selv. Brukt utrolig mye tid på det, men jeg vet ikke om det egentlig er verdt det, men jeg kan ikke bruke de nå som jeg har brukt så mye tid på de. Så jeg kommer til å bruke de. I begynnelsen så de veldig flate ut og platte ut, men ja, jeg synes de funker. Men det er subjektivt da, siden jeg har brukt så mye tid på det. Ok, men når du ser dette her, så er det litt sånn, ja, André, du liker det spillet, gjør du ikke? Jo, jeg gjør det. Jeg synes det er et veldig gøy spill. Helheten må du se på.
Men jeg har snakket om Mansion Madness mye i denne anmeldelsen her, og jeg har snakket om ja, Journeys, of course. Men hva bør du få tak i? Jeg synes egentlig det litt sånn urettferdig sammenligning. For det, Mansions og Journeys, de gjør to forskjellige ting. I Mansions så har du da enkeltstående scenarier. Du trenger ikke å vite noen ting om noe som helst før du kommer inn i spillet. Du velger en karakter og du ser, ok, dette er en sailor, dette er en kokk, dette er en butler, altså. Og så går du inn i et hus. Du trenger ikke å vite noe mer enn det. Altså, alt som skjer, det er noe du opplever og oppdager. Og når det scenariet er ferdig, så er spillet ferdig. Du trenger ikke å huske det som har skjedd til senere eller noe sånt. Nei, det er liksom en lukka sesjon med et spill. Mens her, så er det langt fra lukka. Dette er en kampanje på 13 scenarier som har forskjellige utfall, avhengig av hva som skjer underveis i spillet. Om du feiler eller klarer det, så vil det påvirke fremtidige ting som skjer i scenariet, eller i kampanjen. Og med tanke på hva du får i eska, så er det veldig mye innhold kontra Mansion of Madness i hovedspillet. Jeg tror det bare er 5 scenarier kanskje i hovedspillet i Mansion of Madness. Og du blir ganske fort lei av det, mens her får du en stor historie og 13 scenarier. Så det er mye mer innhold her da, i grunnpakka. Men det er liksom det, jeg kan ikke ta spillet her frem og bare spille en kveld med noen har besøket eller noe sånt. Nei, det krever jo at du starter noe, og så skal du helst spille med den samme gjengen til du fullfører det. Så det er jo helt annen formål å ha det spillet her, Contra Mansions. Og her er det også mye mer fokus på kamp, selv om det ikke er det som er viktig, så er det mye kamp som må gjøres. Og det er ikke alle som liker det nødvendigvis like bra. Og jeg synes også at historien i Mansions er bedre skrevet, men det er fordi at scenariet krever at du har den historien til å drive det. Her er det på en måte en kampanje til å fortelle historien. Ringnes Herre-filmerne er jo faktisk over 3 lange filmer. Hvis du skulle ha fortalt det på en kveld, eller altså en time, så da må du ha masse innhold. Og det funker liksom ikke. Så her er det veldig mye innhold som er fordelt på 13 scenarier, så helheten er veldig, veldig bra. Og jeg har spilt det om igjen, og om igjen, og jeg synes enda det holder mål. Og jeg prøver alltid å velge nye karakteresammensetninger og nye klasser, og spille med nye personer. Jeg har også spilt det alene, så solo er ypperlig spill. Det er litt stress å håndtere kortene, men jeg hadde sånn pre-order på spillet, så jeg fikk med disse mattene, som jeg anbefaler at du får tak på en måte, enten bestiller på nett eller noe. De selger dessverre ikke disse mattene igjen, men det holder organiseringen av kortene så utrolig enklere. Også for nybegynner, de bare ser på matten, ah ja, det er sånn det funker, de kortene går der, de kortene går der, så slipper du å spørre spørsmål om hvor kortene ligger og hvor mange du har plass til, sånn. Alt står på matten. Så det er en anbefaling det også, og sammen med disse tingene her som holder monsterne, den er veldig sterkt anbefalt. Alt andre det er bare fluff, men akkurat disse her, de synes jeg du har tak i. Men Journeys in Middle-earth, det er en absolutt vinner i mine øyne. Og jeg gleder meg veldig til å få tak i utvidelsene, og jeg håper det snart kommer nye helter og nye klasser som du kan kombinere enda mer med. Og ny kampanje, sikkert det også. Akkurat nå har jeg det greit med den kampanjen jeg har. Men jeg synes dette er et veldig kult spill. Men igjen, hvis du er ute til å ha denne spill, sette opp en kveld og bare spill, så er det jo Mansions veien å gå. Men la oss trekke inn Descent og Imperial Assault igjen da. Dette er jo spill som er brettspill til å begynne med, og så har jeg lagt til appen etterpå. I de spillene så er appen en god assistent. Og det har liksom beholdt Descent-følelsen i appen. Du bare har erstattet en overlord-rollen med en som styrer monsteren, men det er veldig dumme valg som gjøres underveis, og du kan game spillet med å posisjonere det sånn at monsteren ikke beveger på seg eller gjør noen ting. Og det er liksom mot sin hensikt, det vil ikke en ekte spiller ha gjort. Men der er fokuset veldig på kamp, det er alt om kamp og terninger. Så jeg føler liksom ikke at Journeys treffer seg veldig godt på Descent, for Descent er jo fokus på kamp. Kamp er viktig, det er liksom det som er sentralt i det, men her er kamp, det er mye, men det er ikke det som er viktig. Du vil bare fjerne hindre, eller unngå hindre, men fokuset er jo å oppdage ting og prøve å løse mysteriet som er der. For det er et mørke som kommer, og du må finne ut hvor kommer det fra, og hva kan du gjøre for å stoppe det. Så
Ja, jeg liker Journeys in Middle-earth veldig godt. Og her ser du faktisk en battle map. Altså, dette er to brikker. De er tosidige, det er gress på andre siden. Og det er alltid sånn. Oppsettet er selvfølgelig variert, men det er alltid to brikker. Og det kan være to gress, to bakke, eller en av hver, sånn nå. Og det er variert med oppsett på monster og sånt nå. Alle disse gjenstandene her, de har forskjellige egenskaper. Sånn som busk kan du gjemme deg hvis du klarer en test. Og steiner gjør at du kan skjule deg bak deg og unngå skade. Tåke kan også hjelpe å unngå skade, men også vanskelig å treffe med i tåka. Masse sånne ting som har en effekt i spillet. Og alle, alle disse gjenstandene er i kort som står foran deg, så du kan bare sjekke kortene som, og se hva disse tingene gjør. Du kan ikke huske ting. Det bålet her også, det har jeg bestilt for Etsy, for da fikk jeg med sånn batteri og LED som gjør at det gløder litt. Så den kan også printe selv, men uten da batteri og sånt. Så, ja, ellers kan du få tak i alt det her på Thingiverse, på linken her nede, hvis du har lyst til å printe selv eller bestille noe til å printe for deg. Men akkurat de brettene her får du ikke tak i. Du kan ta tak i disse tilene her, men veldig mye arbeid, så gidder jeg ikke å gjøre noe med det engang. Jeg deler det. Men det er altså Journeys in Middle-earth. Så det er mye positivt og en del negativt å si om spillet, men helheten er bare ypperlig. Altså, negative er jo da generiske monstre, det er ok fortelling, ikke så mye mer enn det. Og det føles litt sånn, det følte i begynnelsen i hvert fall litt sånn generisk tema også. Jeg følte ikke at dette her var Ringenes herre i det hele tatt. Men det er fordi jeg ikke har den her dype innsikten i tematikken. Etter hvert som jeg spiller nå, så synes jeg temaet funker veldig godt. Du har Bilbo som går rundt som en burglar. Han liker helst å være alene, for da kan han gjøre ting mer. Hvis han står i nærheten av heltene sine, så er han litt mer sånn litt tilbakebundet for å gjøre slemme ting, eller sånn snikete ting som en tyv ikke skal vise. Så han liker å være litt frem på og skjult, og han har egenskaper som gjør at han kan gå forbi fiender uten at de vil se han. Han er rett og slett usynlig for de. Og Legolas som er der og kommer med pil og bue og bare pum, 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 skyter ned masse folk. Tar et sånn, etter hvert så vil han kunne ta ned en sånn her sak på ett skudd. Og det er sånn, første gang du får det til, så er det bare sånn, what? Hvordan gikk det til? Jo, det er fordi jeg har den og den og den. Og så, ja, stemmer det, jeg har jo planlagt det her. Og det er sånne ting som gjør at spillet bare klaffer så bra. Og forskjellige scenarier, sånn som battle maps og journey maps, og at du har litt variasjon mens du spiller mellom scenariene, det er også en ting som gjør at jeg liker å spille godt, og du vet aldri helt hva du kommer til å møte. Men ellers så har du litt sånn tilfelligheter da, sånn som disse kortene her som vi ikke har snakket om. Dette er da skadekort, og dette er fryktkort. Du trekker sånn, når du har skadet, så trekker du kort og sned på det, og så kan det være at, ok, her må du ta enda et skadekort, og så, ja. Det skjer veldig mye tilfeldig her, og det kan virkelig ødelegge hvor lett et scenario eller vanskelig scenario er. Hvis du starter med et kort som sier at hvis du slutter turen din, så må du trekke en ny sånn en. Det er ok. Da, etter noen forhold til jorda, så er du død. Du kan dø flere ganger i spillet her. Altså, du må ta sånn der, det heter last stand, hvor du har en siste sjanse til å kvitte deg med all frykt og all skade. Eller ikke alt, men alt som er skjult, og fortsette med i kampen. Men det blir vanskelig å være med i kampen etter hvert som det skjer. Så selv om du blir eliminert, så er du fremdeles sjans til å komme inn tilbake. Men hvis en helt blir eliminert og ikke kommer tilbake igjen, så taper vi scenariet. Så det er alltid en risiko. Hvis det kommer en helt som blir utsatt for alt for mange angrep, så vil det skje. Men appen styrer alt veldig fint, og jeg synes at hva appen gjør kontra hva du gjør fysisk, det skillnaden der er veldig god i spillet. Jeg liker som sagt ikke at appen gjør så mye. I XCOM så gjør appen alt for mye, synes jeg. At jeg mister følelsen av at det er et brettspill. Det er mer sånn en app med komponenter du må gjøre noe med for å tilfredsstille appen. Mens her så gjør du alt foran det. Du gjør sånn, og så ok, nå sjekker vi appen, sånn og sånn og sånn. Og du trenger ikke ha alle til å se på appen heller. Du kan ha en spiller til å fortelle deg hva som skjer. Og på den måten så vil fokuset være her, og ikke der. En spiller tar seg av dette, og bare sørger for å holde den ajour. Og siden jeg liker brettspill, så synes jeg det kan funke også, men da bør du også ha muligheten til å snakke. Sånn, jeg prøvde å ta det med på spillkveld en gang, på spillgruppa. Det er ikke helt alltid lett, for det er mye støy rundt. Og
skal lese da historie og viktige ting som skjer i appen, så sitter det sånn. Kanskje ikke hørt i det hele tatt, for det er så mye støy rundt. Særlig hvis du spiller Secret Hitler i nabobordet, da er det helt håpløst. Så bare, dette er best spill å spille i rolige omgivelser, for det er mye lesing som skal gjøres i appen. Det er det. Men, som sagt, helhetlig, fantastisk bra spill. Jeg synes det er en god jobb fra Fantasy Flight Games, og jeg håper de klarer å holde kvaliteten oppe i fremtidige utvidelser. En utvidelse, det er jo da en av disse slemmingene vi møter i kampanjen, som får sin egen figur. Men du vil også få med en liten kampanje, forstår jeg, i den utvidelsen, som jo ikke bare at du får en plastfigur som ersetter de generiske her, men du får også mer kort, nye titler og sånt nå, som gjør at du faktisk har en verdi å kjøpe den utvidelsen. Og jeg tror også du får med en kampanje ved å kjøpe den utvidelsen nå, eller så er det en sånn senere downloadable content-sak. Det vet jeg ikke enda. Men jeg ser veldig frem til i alle fall mer innhold. Det kan ikke gjøre ting verre annet enn balansen. Og ja, balansen er jo umulig å si i sånne spill, for appen den genererer kartene etter hvert som du spiller. Du vil aldri finne to identiske spill, så mye kan være rart og ikke passende på grunn av dette her. Men det vil du oppdage at sånn er det bare, men det er litt dumt at det skal være sånn. Men hvis du skal være veldig generisk i hvem det er som gjør dette her, og kunne ha et svar for uansett hvilken helt det er, så blir det litt kjedelig igjen. Så av og til så blir det litt rart. Det gjør det. Og balansen er jo helt umulig forutsig. Det spørs jo hvordan du har stokket kortene, og hvilke klasser du har valgt, og hvilke kort i den klassen du har valgt, og hvilke monster du har, og hvor de spawner og sånt noe. Så vanskeligheten vil være vanskelig å definere, og det er så mye som appen ikke vet som påvirker vanskelighetsgraden. Og ja, det er et vanskelig spill, det er det. Særlig i begynnelsen, når du ikke vet noen ting om ditt vanskelighet her. Men jeg synes ikke det er vanskelig. Nå spiller jeg på hard, for det synes jeg nesten er litt for lett. Men det kommer helt an på, igjen, hva slags kort den er opp med, og hvor monsterene dukker opp, for de vet ikke hvor heltene står hen. Så hvis det dukker opp monster der, så må du møte dem en gang, men hvis de dukker bort her, så må de jo gå rundt alt det der, og du kan gjøre masse andre ting i mellomtida. Så det er veldig mye tilfeldig sånn sett, men det er helt greit. Det vil si at du får masse variasjon, og nye utfordringer å spille, at det vil være en plankekjøring, at det vil være et slag i trynet. Men helheten, igjen, veldig, veldig bra spill. Men, tusen takk for at du så denne lange episoden av Brettspill med Takas. Jeg håper jeg har gitt et godt inntrykk av spillet, for det jeg har veldig glad i spillet selv. Og jeg blir bare mer og mer glad i det, jo mer jeg spiller det. Ok, tusen takk igjen. Snakkes. Hei, det er André her, eller Takas. Jeg vil bare si at jeg bruker veldig mye tid og ressurser på å lage disse videoene her, på å prøve å gi deg verdi i å se på dem. Så jeg håper virkelig har vært nytte for deg. Hvis du har lyst til å gi en tilbakemelding, enten det er negativ eller positiv, så lenge det er konstruktivt, så har jeg veldig lyst til å høre det. Det er den eneste måten jeg egentlig lærer på. Ja, jeg håper virkelig å høre fra deg i så fall. Og jeg setter veldig stor pris på hvis du kan dele videoene mine, og trykke på liker på YouTube, og gjerne abonner, og trykke på den lille bjella også, slik at du kan få varsler når neste video kommer, så hjelper det også betraktelig. Så igjen, tusen takk for det, og jeg håper du har kjekt å spille spill, og oppdage nye spill, og holde unna forferdelige spill og alt det der. Ok, det var det for denne gang. Ha det bra!